Oi! Lek er utrolig viktig for ungene våre. For lek og læring henger ihop. Og for ungene våre å gå på i barnehage og SFO, er det en måte å leke på, der de leker og lærer en masse. Men dessverre har det vært dyrt for mange i Tromsø å ha unger både i barnehage og SFO. For du har ikke fått søskenmoderasjon for den unge nummer 2 og 3, når du har vært på tvers av de herene barnehager og SFO. Men det gjør vi noe med. Fra høsten av, altså fra 1. august, så blir det sånn at du blir søskenmoderasjon på tvers av barnehage og SFO i Tromsø. Dette er en villa politikk fra flertallet som styrer Tromsø kommune nå. Vi har sett penger til det, nettopp fordi at det ikke skal være økonomien som hindrer noen unger å delta på viktige arenaer som SFO er, som barnehage er.